Og du kan kanskje si at musikken er en slags sånn urban folkemusikk, folkets musikk. Og i hvert fall den sangen vi skal synge nå, den har fungert som en slags folkemusikk da. Den har aldri blitt framført i TV eller radio eller på plate, men folk har plukket den opp, den har gått fra gitar til gitar, og fra munn til munn, og folk har lært den seg, og den har dukket på det mest utrolige stedet, både inn- og utenland. Vi har gravd opp av jorda, og her er penger vi har fint.